Mitt navn er Aina Yvonne Follnes. Jeg er fysioterapeut i Stamina og bedriftshelsetjeneste. Jeg har vært så heldig å få lov å jobbe en del med de ansatte på Tine, lager og distribusjon i Bergen. Og vært med både å forsøke arbeidsoppgavene de har, observert og hatt ergonomiundervisning om hvordan ta vare på kroppen i arbeidet. Så jeg har derfor blitt invitert med inn i dette sentrale HMS-prosjektet og skal gi dere et lite innblikk i hva prosjektet handler om. Hovedfokuset i prosjektet er ergonomi, og stikkordet er variasjon. Og vi har laget én film for hver måned, fra september til desember, og der hver film tar for seg en arbeidsoppgave eller en utfordring med en arbeidsoperasjon. Målet er at dere ved å ha fokus på ett område per måned, skal få et mer bevisst forhold til hvordan dere bruker kroppen i den aktuelle situasjonen, og gjør ting som er bra for kroppen, kontra det å slite ut eller skade kroppen i arbeidet. Hver film har som sagt ett tema eller ett fokusområde. Og i september så er fokuset variasjon i måten å dra rullekonteiner, og at man skal dra to, maks tre konteiner om gangen. I oktober har vi laget to filmer, en for distribusjon og en for lager. På lageret så er fokuset variert plukk, mens for distribusjon så ser vi på hvorfor man skal gå ut av bil og ned fra rampe, kontra det å hoppe. November tar for seg håndtering av én rullekonteiner, mens desember, der er fokuset føtter. Vi har alle våre vaner og uvaner, og for å endre disse så kreves det at vi er bevisst på dem, og har et bevisst forhold til hvordan vi bruker kroppen i den aktuelle situasjonen. Målet og håpet er at hvis dere har fokus på ett område per måned, så blir dere mer bevisst på hvordan dere bruker kroppen i den aktuelle situasjonen, og husker på å variere. For eksempel hvis man skal plukke varer på lageret, så kan dette gjøres på veldig mange ulike måter, både med høyre hånd og venstre hånd og begge hender, og hvilken fot man setter fremst når man dytter varen inn i konteineren, hvordan man bøyer beina. Men så er det veldig lett for å likevel gjøre det på samme måten stort sett hele tiden. Vi har lagt inn et moment som vi har kalt for HMS-kollega. Og det vi tenker er at på lageret så deles man inn to og to, eller setter sammen to og to, og at oppgaven til HMS-kollega er å gi en tilbakemelding eller ros dersom man ser innimellom, helst daglig, hvis man ser at sin HMS-kollega eller makker varierer og gjør månedens fokusområde riktig. Vi er ikke ute etter at man skal finne feil, men å gi ros for variasjon. På distribusjon så er det ikke så lett å dele inn to og to, så her tenker vi at alle er hverandres HMS-kollega i de settingene der man treffes. For eksempel når man fyller varer eller konteiner på bilen. Da ønsker jeg dere lykke til med prosjektet, og håper dere liker filmene, og at dere får et økt bevissthet og fokus rundt hvordan dere bruker kroppen i arbeidet. Og så at dere bruker disse arenaene som dere har nå til å diskutere, og det er dere som kjenner jobben deres på kroppen, så at dere tenker litt på hvordan dere kan gjøre arbeidsoppgaver på ulike måter, og deler dette med kollegaene deres. Husk at det viktigste av alt er variasjon, og skal din kropp fungere, er du nødt til å variere!